åpner og nyper flatt inn. 6 høyre minus, slow 40 line I kort 1 høyre. 6 venstre, 60, turner rundt, 2 venstre pluss halvlang, small exit. 40 line I 2 høyre pluss. 6 venstre, smal 4 høyre pluss. 50, kort 3 venstre. 40, kort 5 høyre. Kort 6 venstre, 34 minus halvlang. 30, kort 4 høyre. Early venstre, nipper flat kort 5. 70, 2 venstre. Venstre, 6 høyre, venstre, 80 over krøn, kort 6 høyre over krøn, kort 6 venstre, 100. Keep venstre, smal 6 høyre pluss over krøn, 60, høyre på krøn, 20, kort 6 venstre over krøn, åpner flat over 120. Til litt høyre på hopp, 50, og litt høyre på løft, 150. Kort 5 venstre, nedover løft ved skilt, 30. Nedover krønn I veidre. Opp 2 venstre pluss stånd. Kort 2 høyre 20. Høyre på krønn. B3 venstre minus. 5 høyre pluss 50. 4 venstre. Halv 5 høyre åpner over krønn 40. Og halv 4 minus stånd. Inn 30. Halv 5 venstre minus 40. Slow 5 høyre minus inn. 4 venstre stånd. Åpner og nyper kort. Halv 5 høyre 20, slow 6 høyre over løft 30, vinkel 4 høyre I veidele. Og venstre halvlang opp 60, halv 4 høyre pluss. 70, opp 1 høyre pluss. Venstre, slow høyre, kort 1 venstre. Over mål, 80. Ja. Litt bedre nå på det tørre. 5,5 sekunder fortere. Gratulerer, seier.